Tre ting en må huske på når man skal ut og reise, og det å huske på de tre P-ene. Det pass, peng og pilletter. Ikke noe bagasje? Nei. Nei. Bagasjen bort. Ok, nå det en som gir opp at Düsseldorf bare bunnet her. Men det har... Fortsatt ikke kommet da. Fortsatt ikke kommet da. Bagasjen kommer til morgen. Ikke før i morgen? Nei. Ja, snart jeg skal sende til hotellet i morgen. Well, this is my family for this weekend. Yes. You Hello. Are you are Giza. Gizam, Joachim, Jingdis, Umra. Yes. Oh, det morgenen etter ankomsten. Det her rommet jeg har fått. Siz çekin, ben üstümü değiştireyim bu arada. Oh, tamam. Hello. Hello. Hello, this is me and Gizam. Gizam. Gökhan, we are going to take a boat and look at the bus for us. Yes. Det her skolen som vi skal til i morgen. Før vi på prosjektet. Emigan.
Bakayım bir de dur. Kızlar müzler. Var mı mesela da? Titreşim, titreşim yanıyor var mı? Öpüşmeliyim. Video? Evet. Europas näst största köpcenter. Fan, det är en experience. Thank you. Så Henrik, vad syns du om Europas näst största köpcenter? Stort. Stort. Surprise, surprise. Kommentar. Champion Galatasaray. Kümer Galatasaray. Champion Galatasaray. O da var, beraber tutuşları yaptım. Abi niye açtınız orayı? Beni niye açtın orayı? Çocuk oturuyor. Merhaba canım. Bu da zaten duruyor. Bakın ya şeyi falan çekmişsin. Arabada kameraman yakınsa yürürüz.